Da er jeg så heldig å ha med meg Bente Moxnes hos Lignit. Og Bente, du har nesten over 20 års erfaring med å støtte elever i forhold til digitale hjelpemidler med for lese- og skrivevansker. Men jeg opplever ofte at lærere ikke får til at elevene tar disse i bruk. Har du noen tips, har du noen suksesskriterier på hvordan få eleven til å ta disse hjelpemidlene i bruk? Ja, det er jo en lærers hverdag er jo travel, og det er mye man skal følge opp. Og når det gjelder elever med lese- og skrivevansker, så får jo, hvis man har fått en diagnose, spesifikke lese- og skrivevansker, som jo da det vi kaller dysleksi, så kan man søke NAV, hjelpemiddelsentral, om Lingdys. Da får eleven en lisens som kan følge den eleven gjennom livet. På Lignus. Men så blir det da opp til skolen og læreren at tilrettelegge og ta i bruk programmet. Og det jo ikke sånn at alle lærere i Norge vet hvordan det her fungerer og hvordan det skal tas i bruk. Og da vil jeg oppfordre lærere til å kanskje delta på noen seminar, webinar eller sånne ting som handler om det med dysleksi, hva det for noe, sette seg litt inn i det. Og når det gjelder programmene, så finnes det jo videoer som viser hvordan Lignus fungerer og så videre, som man kan ta en liten titt på. Og så er det om å ikke gape over alt for mye på en gang. Det går an å starte ut veldig enkelt med å sette seg inn i hvordan du skal få lest opp en tekst. Og da er det jo rett og slett bare å markere en tekst, klikk på spillavknappen i Lignus og hør på teksten. Altså begynn veldig enkelt. Og for elever nå så kan det være mer enn nok å starte ut med sånne helt enkle ting. Og så kan man etter hvert introdusere flere funksjoner. Ofte så skjønner jo at elevene ligger litt foran lærere nå, da, for at de kjemper til å ta i bruk ting og har klippet seg litt inn i programmet og satt seg inn i det selv. Men det å bruke litt tid, i hvert fall i starten, når en elev har fått et hjelpemiddel, sånn som Lignus da, at man bruker tida litt de første par ukene på å følge opp litt ekstra, og se at det blir tatt i bruk. For det er ikke bare å gi et hjelpemiddel til noen, man må også ha litt hjelp med å komme i gang og skjønne hvordan det skal brukes. Men start enkelt og gi det små, og har du mulighet, så delta på et kurs. Vi holder kurs, det finnes også lokale kurs i bruk av Lignus og andre hjelpemiddel. Sett deg litt inn i hva er dysleksi? Hvordan kan, og det er jo ikke bare det å bruke hjelpemiddel som kan være en hjelp der. Men for at elevene skal oppleve mestring, så er det litt greit at man vet litt da, om hvordan det her arter seg, og hvordan programvaren fungerer. Men hvor gamle tenker du at elevene skal være når de tar i bruk et hjelpemiddel som Lignus? Lignus er jo egentlig aldersuavhengig. Det kan brukes av personer som er barn, og også av voksne, godt voksne. Det som er viktigst er at man har begynt å komme i gang med å knekke lese- og skrivekoden. Og man har begynt å forstå at det med skrift og skriftspråk er en greie. Vi har jo funksjoner i Lignus som hjelper med sånn lydstøttet skriving, der du kan øve deg på skriv ord med å lytte på hver bokstav, lytte på hvert ord, lytte på hver setning. Og så har vi også funksjoner som er litt mer sånn avansert, altså som tekstkontroll, som kan plukke opp feil ord i sammenhengen, du kan lagre tekster til lydfil og så videre. Så vi har jo brukere som har brukt tekstpilot fra de gikk på barneskolen til de nå er studenter. Og vi har også godt voksne som har tatt i bruk Lignus. Folk som er over pensjonsalder, som kanskje har fått seg et verv i en korettslag eller noe sånt, der de er nødt til å lese tekster og også skrive tekster selv og svare tilbake på e-poster og så videre. Så vi ser at det er et stort aldersspenn på bruk av Lignus. Da lurer jeg på, har elevene lov til å bruke et verktøy som Lignus på eksamen?
Ja, ifølge UDI sine retningslinjer så det tillatt brukt på eksamen. Når det gjelder bruk på prøver da, på, ellers i skolen, så det opp til rektor. Og da det jo viktig å ha i mente at siden det er tillatt brukt på eksamen, så det også lurt å få lov til å bruke hjelpemidlene sitt, ellers også i hverdagen. Lignus kan jo sammenlignes med en brille. Det jo ikke sånn at når du kommer på en prøve eller på en eksamen, så må jeg ta med brillen. Jeg får jo fortsatt lov til å bruke brillen min, også, for det jo mitt hjelpemiddel når jeg skal skrive en prøve eller skrive en eksamensoppgave.